Foran sesongen 15-16 så er vi stolte av å kunne presentere et operarepertoar som er bredere og mer omfangsrikt enn noen gang tidligere. Det spenner seg helt fra operahistoriens aller tidligste barndom på begynnelsen av 1600-tallet med Ulysses vender hjem i regi av Ole Anders Tandberg. Til et helt nytt verk på hovedscenen i Mark Ravenhill og Rolf Wallins nye opera Elysium, som har lagt handlingen en gang langt inn i fremtiden, og som utforsker hvordan vi mennesker kanskje kommer til å oppføre oss da. Fra 1700-tallet så presenterer vi tre av Mozarts operaer. Det er en helt ny tryllefløyte for hele familien i regi av Alexander Mørk Eidem. Vi får et gjensyn og gjenhør med Figaros bryllup og en reprise på Don Giovanni. På 1800-tallet, operaens desiderte glanstid, er representert med Verdis La Traviata, Wagners Den flyvende hollender, Rossinis Barbereren fra Sevilla og ikke minst Calixto Bietos suksessoppsetning av Bizets Carmen. Med Puccinis storslåtte Turandot og Jan Aceks intense Katia Kabanova og Sjostakovitsjs ekspresjonistiske Lady Macbeth fra Metzensk, så gir vi også et bredt bilde av operaen på begynnelsen av 1900-tallet. Alt dette framføres først og fremst selvfølgelig av vårt eget solistensembel, men vi har også hentet inn norske og utenlandske gjester, som for eksempel Nicole Heaston, som er tilbake etter at hun gjorde stor suksess med Alcina, Mari Eriksmoen kommer tilbake, Katarina Bradic som sang Carmen kommer tilbake og synger samme rolle. Lukas Meacham er en ny bariton som nettopp gjorde kjempesuksess på Metropolitan. Han er vår Figaro i Barbereren fra Sevilla. Pavel Tjernok, en fabelaktig tenor, synger med oss i Katia Kabanova. Og Christine Reiss synger hovedrollen i Ulysses vender hjem, bare for å nevne noen av de sangerne i verdensklasse som gjester den norske opera neste år. Vi presenterer 400 års fascinerende operahistorie, og alle vil finne noe som de liker. Gå inn på operan.no og les mer.